Jonny fra Anders Engle her. Vi står og venter på Lillestrøm stasjon. Vi skal ta flytoget til Gardermoen nå. Den er 07 nå, og vi skal stikke 10 over. Som du kan se her, har vi alle tingene våre. Vi har roboten, lagplakaten vår, og alle guttene. Takk. Vi er nå på Oslo Lufthavn, og vi venter på Teams og skal tømme vannflaskene sine nå. Og vi skal snart bare flyet vårt, men så skal vi se om vi skal sende noe inn. Nei, kom igjen. Yes. Nå går vi inn til sikkerhetskontrollen. Nei, på. Vi er nå på flyet på vei til Bodø. Vi er nå oppe i lufta, og vi lager flere time-lapser av det vi har sett ut vinduet. Jens, Henrik og Mathias sitter bak her. Han ser ingen ting med barnet. Vil du ikke se det da? Nei! Er du dum, eller? Vi er nå i Bodø, og nå skal vi til et badested. For det er litt moro rett før vi skal på toget til Mo i Rana. Klar, ferdig, gå! Thank you.
sitter nå på toget på vei mot Mo i Rana. Og jeg skal egentlig redigere videoen nå. Men det spørs om jeg kommer inn på nettet. Og som du kan se, har vi en veldig fin utsikt. Og skyndene. Det er en som er nødt til å våkne. Her er utsikten fra Henrik og Garek's vindu. Det er vakkert her. Og så har vi Kristoffer og Mathias som sover her. Morana, og vi er på vei til hotellet vårt. Hei og velkommen til vloggen vår, og vi er i Mo i Rana. Vi skal akkurat kjøpe ting, og vi fant ut at dette her i Mo i Rana er det dyrere enn her hjemme. 150 for en burger. Oi, oi, oi! Mens hos oss koser det 10 kroner for størrelsen. Hva har du til å si over dette, Jonny? Hæ? Hva sier du, Jon? Norske priser må ned! Men vi bryr oss ikke, for vi har fått foreldrene våre sine penger. Damn! Ja, maten var kommet, og alle guttene nesten bestilte hamburger. Mens Mathias og Petter bestilte pizza. Og ene gutt. Finner ikke de.
Det er da vi sitter Henrik, Kristoffer og faren til Kristian og Anders. Det er så kappafell. Jeg liker at det er ost på min... Er det ost som pizza? Må ta mugg? Bare for vi er nye. Til hotellet, og nå vi på vei til Spektrum, hvor vi skal øve på presentasjonen og se opp hytten vår. Nå fikser vi opp hytten vår og bygger den. Da er vi ferdig med å sette opp hytten. Og som dere ser, så driver PK og blir ferdig med sorteringsmaskinen sin. Og den skal vi la ligge her og få klare til dommer hvor maskinen vår virker. Og så skal det være en video av robotkjøringen vår her med laptopen. Og her skal jeg vise hvordan den ser ut nå. Sånn så har vi maskottene liksom, og bildet av roboten. Avisartikkel av oss. Vi øver nå på pit-presentasjon. Og som du kan se, så har vi skrevet nesten alt ferdig. Jeg forteller noe om roboten og konsumentene. Og så har vi oss på Romerikets Blad her. Vi er ferdig med å øve med pitten. Vi har blitt ferdig med å prøve ut alt og sette opp pitten alt. Så nå skal vi tilbake til hotellet for å spise vafler og øve på presentasjonen vår. Tilbake til hotellet igjen, og nå skal vi øve på prestasjonen på forskningsoppgaven vår. Ja.